Ja, Kjetil Knudsen, og så er vi på Fevik-banen, Fevik stadion her. Vi akkurat får vite hvem vi møter i Europa League-gruppa vår i høst. Det blir Arsenal, PSV og Zürich. Hva tenker du om gruppa? Nei, det var en tøff gruppe. Det vil jeg kalle, hvis du skal plassere det på nivå, så er det en Champions League-gruppe. Men en fantastisk spennende gruppe. Utfordringene ligger i kø foran oss, og så det å være glad for at vi får være med i en sånn gruppe med så interessant motstand, og helt sikkert en veldig sånn publikumsvennlig motstand, og en sportslig optimal utfordring. Så jeg ser for meg det utfordringen som ligger foran oss, og jeg ser muligheter til ekstremt mye læring i tiden som kommer. Ja, for det er jo Arsenal, de møtte Molde for ikke så mange år siden, 2020, hvis jeg ikke husker feil, gikk greit videre fra den gruppa, vant den gruppa, Molde som nummer to. PSV, kanskje også et vanskelig lag, kom langt i Conference League i fjor, og Zürich litt sånn ubeskrevet på den nivåen her, men fortsatt seriemester i Schweiz, så et bra lag det også. Hva tenker du om Glimts sjanser? Nei, jeg tenker at nivået på den gruppen er, det er kanskje den sterkeste gruppen av alle grupperne. Og så tenker jeg at for Glimt er det alltid muligheter. Men muligheten vår er at vi skal, som vi viste i andre omgangen mot Zagreb, at når vi tør å være oss selv, så er det vår største mulighet. Og det kan jeg si at det blir veien videre også. Om vi møter Arsenal hjemme eller Arsenal borte, eller hvem vi møter, PSV, et ekstremt sterkt lag, så det å gå videre, hvis det er det du spør om, så må vi litt inn i nivået overprestere. Og så ligger selvfølgelig nøkkel på Aspmyra. Hjemmekampene på hjemme på Aspmyra er vi i stand til å konkurrere med hvem som helst, PT i hvert fall. Så får vi se om jeg må svelge de ordene i meg om noen måneder. Ja, for hjemme på Aspmyra så har det jo vært utrolig artig i Europa, egentlig uansett hvem som har vært på besøk, både på tribunen og på banen. Så jeg regner med at du gleder deg til nye folkefester i Bodø utover høsten. Ja, det blir helt fantastisk. Og så er jo det publikumsvennlige lag, sant? Du kunne kommet i en annen gruppe der lagen ikke er så renommert, men kvaliteten er veldig høy. Det at du får Arsenal, det jeg tipper vi kunne solgt ut stadion 5 ganger hvis vi hadde hatt kapasitet til det. Det er jo litt sånn rosiner. Også PSV er et ekstremt sterkt lag. De har ikke sett en del kamper, og det er et kraftfullt lag altså. Så jeg tenker at hjemmekampene blir fantastiske, men det blir også bortekampene. Det er så mange utfordringer, det er så mye læring som ligger foran oss her, og så er nå vi der at vi skal prestere på to arenaer. Så det, jeg er jo dessverre der at jeg er akkurat nå i Jerveg. Og det skal vi være nå, for det er den kampen som kommer først i morgen. Nå lades det litt opp her bak oss. Har dere fått restet onsdagens kamp ut av beina og er klare for kamp på lørdag? Nei, vi har jo ikke fått restet kampen ut av beina ordentlig. Det er klart at å spille 120 minutter, det blir på dag to, det vi trenger alle timene frem til klokken 18 i morgen. Og så er jo vi litt vant til å stå i dette, men det er vel så mye mentalt og fysisk utfordring å gå inn i nye kamper etter kanskje å oppleve en skuffelse. Nå har vi evaluert kampen, og min evaluering er at vi skal være utrolig stolte av det vi gjorde i andre omgang. Da er vi oss selv, og den prestasjonen vi gjør i andre omgang borte mot Zagreb, det er på et veldig høyt nivå. Da dominerer vi kampen nesten totalt. Og det viser at tør vi å være oss selv, tro på det DNA som vi har. Og vi har ikke valgt den enkleste veien, men det er den veien vi tror på. Så skal vi være stolte av det, og så har vi fått en trekning nå som jeg tror inspirerer spillerne. Og da er det er viktig å legge ting bak seg, og så er det å gjøre jobben i morgen mot et jervlag som kommer til å gi alt for å lage trøbbel for oss og ta sine muligheter. For det kommer til å bli en tøff kamp, selv om Jerv er plassert langt ned på tabellen, Glimt er plassert langt opp på tabellen, så er ikke den kampen her noe walk in the park for Bodø Glimt på gresset på Levermyr? Nei, du har vel egentlig oppsummert det, så det er ikke walking in the park i Eliteserien lenger. Men vi kommer til å angripe den kampen, og så får vi se om vi hadde en bra kamp mot de sist. De har helt sikkert lært noe fra den, så
vi skal i hvert fall ha en bra plan i morgen, og så er jo det disse guttene som er bak oss her som skal gjennomføre den planen. Så vi skal i hvert fall gjøre vårt ytterste for at de er klar og at vi er på så høyt nivå som mulig. Vi gleder oss til både Europahøst og Jerv borte i morgen. Lykke til. Ligeså.